Det som er artig å synge i TV er at det er så mye forskjellig vi skal gjøre. Altså, som sanger og menneske så søker jeg jo velbehag og et enkelt liv, men samtidig så, som kunstner så vil jeg jo ha utfordringer og lære nye ting og ha det stresset og ubehaget og der og da når det står på, og akkurat der er vi nå. Det er så vanskelig at jeg har vurdert å sykemelde meg. I would describe this music as challenging, but I think it's very rewarding for us and also for our audience. Ja, du, da tenker jeg at de soleklart er nødt til å ta denne sjansen til å få med seg Jolivet og Lesure i godt samspill inn i Nidarosdomen. For det er ikke alle ensembler som forteller og gjør de her stykkene, og det har vi jo kjent på selv også, at det er mye å bite i, men jeg tror det blir fryktelig gøy, og jeg tror det blir veldig fin musikk å sitte og høre på. Det er veldig, veldig lett spist musikk. Jeg gleder meg til å komme i mål. Det har vært veldig mye øving, men det rocker skikkelig når du først sitter. Det gleder jeg meg til. Tangram! Tangram!